Hei, jeg heter Heidi, og jeg jobber som leder i Kvadraturforeningen. Og det har jeg gjort siden 1. mars. Og da må jeg bare si det, da fant jeg ut, nå skal jeg bare jobbe i Kvadraturen, nå skal jeg teste å ta buss til jobb. Etter 20 år med egen bil, hvor jeg nesten ikke har tatt bussen i det hele tatt. Og det har vært en veldig gøy opplevelse, og det største overraskelsen, det var jo egentlig det at når jeg først skulle ta buss, så oppdaget jeg jo at fra der jeg bor, som er på Flekkerøya, så går det en buss hver tiende minutt i rushtida. Så det var jo liksom alltid en buss som gikk. Så er det jo litt sånn, jeg er en sånn person som blir dødsirritert hvis jeg kommer for sent til bussen, eller hvis jeg må stå og vente lenge. Så det må jeg liksom unngå, for ellers så blir jeg bare rett og slett sur på meg selv. Og der har jeg jo liksom, dette med appen, den, at vi kan gå inn der, og så den er, altså i 99% av tilfellene så stemmer han, så du kan se på minutten når bussen kommer. Det er veldig bra for sånne som meg, som blir fort irritert hvis det blir noe sånn dødtid, fordi at det var akkurat ett minutt for sent til bussen. Da kan jeg bli sur resten av dagen. Ikke på bussen, men på meg selv. Så nå er det appen som er liksom min nye gud da, i forhold til å finne ut når jeg skal gå hjemmefra, og ikke minst når det går en buss hjem. Så det går jo veldig greit, rett og slett.